Hva var det? Hva er det? Hva er det? Ok, er den tilbake til der jeg var? Oi, se der. Å, hva er det for noe det? Det er så mye rart her. Ok, begynner vi først med den der. Og så holy macaroni. Unnskyld, jeg skal ikke si macaroni. Det er mange som lurer på hvorfor jeg sier det. Gud, jeg sier holy macaroni egentlig. Det er litt fordi jeg skal banne en og sånn. Jeg banner for mye. I stedet for å si faen eller shit og helvete og sånne ting. Sånne svære ting. Så pleier jeg å si macaroni i stedet. Men la oss først bare gå bort dit. Jeg vet egentlig ikke om det er lov å være her. For det første, men jeg leste på et skilt. Da stod det pass på barna. Og så var det et eller annet mur, eller ja, mur, eller et eller annet da. Og da må det jo vel være lov å filme, ikke sant? Og så er det et annet sted jeg så det var, og da var det en ting da, som jeg ikke vet hva det var. Så var det en innsikt. Jamme. Den har jeg ikke. Jeg håper på at jeg får den her ut. Hva skjer med det kastet Pokémon så elendig da? Sånn, for en gang skyld så traff jeg. Yes! Spørsmålet er bare, hopp den ut. Ikke hopp ut nå, vær så snill. Please, nei, ikke vær så slem da. Nå fikk jeg i hvert fall en nice cast, og det jeg håper på at jeg får taket nå da, i hvert fall. Dette er nummer to, og dette er nummer tre, og det... Jadda! Jadda, jadda, nå begynner jeg å bli våt på skoene mine, merker jeg. Ikke bra det. 610 XP, jeg fikk en ny Pokémon i dekket mitt. Nå har jeg fått mye nytt her. Nå er jeg spent på. Hva var det? Hva er det? Hva er det? Ok, er den tilbake til der jeg var? Ja, men da går vi tilbake der, og så er det det siste jeg kommer til å ta i dag. Jeg hadde egentlig tenkt å prøve å filme litt forskjellige Pokémon-episode i dag, men jeg begynner å bli skikkelig våt, så sånn er det. Sånn er det, for la oss gå bort til det nye der. Den har jeg ikke sånn å se. Så det er spennende. Skal vi se her, da? Det har stoppet å regne, det glemte jeg å si kanskje. Men nå nærmer vi oss. Nå håper vi ikke jeg kommer dit og så bare hei, det er close, og det får ikke lov å filme her, og gud, du er stikk, og du vet. Håper ikke på det. Det har vært litt sånn forsvarebiler, som har kjørt forbi her. Men akkurat her så skal det være lov å gå, tror jeg. For det stod noen vakter der borte som passer med noen bommer. Militærfolk. Men nå ble jeg veldig usikker, jeg. Men det ser ut som at jeg kanskje har flaks akkurat her, at akkurat den her nye Pokémon her kan jeg få tak i uten å komme veien for folk da. Og det er nice. Der var en skilpadde. Skal vi se på skilpadden? Skal vi se på skilpadden? Den er i hvor mye? I hele 10. Nei takk, ha det bra. Jeg er mer interessert i det som skal dukke opp nå snart. Vi tar og bare spinner på den her Pokéstoppen her. Og så står jeg i tålmodighet, og der kom det ut, du! Hæ, en sau! Jeg fikk en sau! En La oss bare bruke den der, sånn. Og bare gønn si... Skjønner ikke hvorfor jeg bruker så... Det er kanskje fordi jeg begynner å bli kald på hendene mine. Men jeg fikk i hvert fall en sau, og det er jo... Sauer er søte! Søte dyr, og fikk på første forsøk uten noen problemer. Det er nice, det liker jeg. Morship. Hva er det hette? Hva er det hette? Morship? Ok, vi kan se i hvert fall. Nice. Nå skulle jeg egentlig avslutte Pokémon-episoden, og så avslutta jeg, og så dro jeg da. Og så på veien da, så dukket det opp det her på lista mi, og da tenkte jeg, hvorfor ikke bare ta og ha den, ikke sant? Der er den, vet du. Er det den? Det er utvikling i hvert fall. Og her har vi utvikling til Mario, sånn der Us-Mario, i 479 da, skal vi si på den måten. Så det er ikke verdens høyeste CP. Oi, det var en rød sirkel på den. Det virker at det kan være vanskelig å få tak i den. Jeg er litt usikker, jeg bare håper den ikke bare hopper. Jo da, den hopper rett ut. Men da har ikke jeg noe valg enn å bruke nok en gang en sånn der og jeg fikk den til slutt. Så deilig det. 610 XP. Hoi, oi, oi, oi. Se her du. Nice, dette liker jeg. Da har jeg kommet av bussen.
Og jeg vet jeg blir litt sånn hopp og klipp. Det andre gangen jeg prøver å avslutte episode. Jeg får en ny og veldig kul Pokémon. Så la oss kjøre sikkert sånn ikke den her hopper ut. Så det ikke verdens høyeste CP på den, men jeg klager ikke over den her. Så det spørsmålet. Klarer vi å få taket på første forsøk? Nå det litt bråk der, så jeg beklager for det. Får vi på første? Oi, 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 vi får den på første forsøk. Åh, dette deilig! Og nå jeg ganske sikker på at det ikke kommer til å spåne noe veldig kult på veien, for det her pleier ikke å være, for jeg skal ikke så langt. Så, da prøver vi igjen da. Jeg håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, lik videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis jeg nå lurer på, eller om du har fått noen av de Pokémon jeg har fanget i dag. Ikke glem å abonnere hvis du har gjort det, fordi da kan du bli en del av linslyset, og vi er snart nærmere 6000 linslyser. Så snakkes vi. Ha det bra.